I dag er vi i, eller på Tomb jordbruksskole i Råde kommune. Med Kramer julasteren. Her skal han gå i litt forskjellig jobb. Det er mange elever som skal prøve, og det synes vi er fint, for da får vi spredd kunnskapen om maskinen litt utover i landet etter hvert når de kommer hjem til sine egne gårder. Så de skal bruke den litt nede ved fjøset med litt transport av fôr og sånn, og så er det maskinbruklinje her oppe som driver og laster og en del grus og jord og sånt, så tror de kommer til å få god nytte av den. Ja, det synes vi må være veldig, veldig spennende for anleggsteknikklinje her ved skolen, at vi kan vise at vi kan gjøre jobber med maskiner som ikke går på diesel og bensin. Jeg tror nok det kan være nytte for oss å tenke i de baner her også. Når vi driver og kjører med elever rundt på et lite område, så trenger vi ikke å ha med oss mange lite drivstoff når vi er i nærheten av en kontakt og kan lade innimellom.